President, lovproposisjonen foreslår flere endringer i friskoleloven og voksenopplæringsloven og folkehøyskoleloven, og i høringene så har det vært bred tilslutning til forslagene, og det synes å være også på Stortinget, så det er ikke nødvendig å gå gjennom alle i detalj. Bare nevne et par elementer. Når det gjelder dekning av utgifter til spesialundervisning i friskoler, så foreslår da regjeringen å tydeliggjøre kravet til finansiering og samtidig bidra til likebehandling av elever i friskoler og offentlige skoler, ved at det innføres krav om at kommuner og fylkeskommuner likebehandler friskoler og offentlige skoler når det gjelder dekning av utgifter til spesialundervisning. Jeg har merket meg både merknadene fra komiteen og også anmodningsvedtak om å utrede blant annet ansvarsdelingen mellom hjemkommunen og den enkelte skole, og vil selvsagt følge opp det. Når det gjelder tilsyn med kommunenes og fylkeskommunens plikter etter friskolen, så foreslår vi å presisere friskoleloven og si da at fylkesmannen har hjemmel til å føre tilsyn med kommunens plikter overfor elever i friskoler. Lovfestingen har krav om at friskoler skal ha vedtekter som angir at alle offentlige tilskudd og skolepenger skal komme elevene til gode, er jo da et krav om å lovfeste det som er etablert regelverk og i dag. Men Stortinget ba oss også om å utrede nettopp et slikt krav, og det vil jo da gjøre det enda tydeligere hvis det er mulig. Tilsvarende så er det forslag om å pålegge friskolen en meldeplikt ved salg, fusjon, fisjon og nedleggelse, nettopp for å sikre god kontroll. Når det gjelder å begrense andelen elever uten fast tilhørighet til Norge ved skole godkjent etter voksenopplæringsloven kapittel 4, så mener jeg i tråd med det vi har foreslått at denne kvoteregelen er fornuftig. Og jeg tror heller ikke at det vil være noe stort. Altså det vil være fullt mulig å praktisere på en god måte. De siste endringene, president, dreier seg om elevtall til voksenopplæringen og også da bestemmelser i folkehøyskoleloven, hvor vi da legger det samme til grunn som i dag er praksis, nemlig at vi skal også der la tilskudd og elevbetalinger komme elevene til gode.